Herren være vid tykkum. Lært om okkon at bya. Miskun samme fægir, takk for livet til gavst okkon ved glede og sorg. Takk at vi med tryggva at alle loter samvirka til gåa tja taimon som elskar det. Halt okkon nu og i sorg okkara fast tja der. Amen okkon at du vid deia og opprest sonartøns hever tidsi alla nei okkara at det. Endur nødja okkon i livande vøvn. Søyn okkon at du og i døpenon hever tidsi okkon at her som bødentøyne, og fyrirgjøtta okkon syndana fyrirgjeving og evet liv. Hjelp okkon i sorg og sakni okkara. Styrk okkon i vevnene at du skalt føre öltune bøden, heim og i himma skal rujtja tøtt, og lova og takka til her, alder og over atle. Og henta heilige lestre skriver Solma skald. Så her sjølmust herre, let meg ånga til vera til skammar, bjarga mer i rattvise tøyne, øyra tøyne til min vent, hjelp mer og skunde, vær mer ein verntar klettur, ein værhalsborg, mer til frelso, tøy, to erst klettur min og min fasta borg, for navns tøy sætjer vilt til meg føra og leia. Men jeg setter vårt alle til den herre og sier, to erst god min, og i tøyne hånd og forle mine. Amen.
nåde være vi okkon og frigjør fra god til fergevaren og Herren og Jesus Krist. Lät om okkon at bya. Kære hebranske ferger, vi leita til tøynes og løt. Vi dur savna sammen for å minnast Jens Eli. Styrk okkon og vissene om at vi er gomtjat her. Vi takkar der for miskontoina og evet liv og Jesus Krist. Amen. Jeg har kjent folk som hatt og dyrer måtene, vi løses fytling og vire. Folk som gikk og vi deia noen i hånden og som visste det, sier Kristian Matras og i yrkjenge måtene. Hesa løtta er vit mång som somleis sier at vi har kjent og i kvoss er en person som har haft dyrer djevande måtner, og som gikk vi deia noen i håndene og visste det. Ta Jens Eli for 2 år og 3 måneder og søgjane, fikk som og hervelige diagnoser som papesøy, og fikk at vite fra landssykehusen at han har 4-6 måneder i livet og før han i kyrkja, sunnedagen etter, og var herre om 2 år. Og så var ikke tåsa mer om det. Han gav seg i Guds hånd og levde ved løvses fytling og vire til det søsta. Jens Eli var 42 år, nå han andagist, og jeg halte at vi kunne si at han var en av teimene så levde såleis at det ikke var sånn mångden av åren som talte, men hinven mångden av liv i hans år. Som tid, hans nærmeste, sier om papatikkere og mann og appa, og det fagner vi livene, vi gleder om et liv som er livet fullt og helt, og Jens Eli vil til eisene at vi skulle være glad i det, nå vi sier honom farvel. Et størst endamal i livene til honom var at gjøre okken ødel glad. Som en vinmaver skriver om Jens Eli når han døde, han gav glede, latter og spjadde hona. Han gav og gav av seg sjølven, og han elsket det. Selv nå han var ytla sjukur, sier han omgang til nei, at sitte vi klaveri og spela en gåan. Senast og dianer av sjukkerhusen fortalte han stottlige sjøvor og fikk åkken ødla flenna. Og nå vil minnast Jens Eli, mannen og papan og appan og badjan og versfeiren, og hertil alt til nekva som mynda i han som menneske i høver. Kom i at huksa om årene til filosofen Archimedes, så skal han ha sagt, «Kjev mer et grunderlig å standa av, og jeg skal brøyta atlan heimen». Her var vi et fast og trygt grunderlig å standa av, og teka støvet ut fra, kunne vi klare det utrolige vi øren åren. Og det er av sånn utroligt, så nekv er å sige om Jens Eli, nå minnene tala. Han var tånleggare og skald, kjentare og røare, handelsmaver og reiare, og han var her til viser og hyttenåraver, og heie høvan sosialan intelligens. Han fikk viner alt løyve, og vinerne våre i ødlån aldri. Til ångon manne beskåre at brøyta atlan heimen. Men hoksa vid bær om sangjene, så Jens Eli hever yrst, og som jeg har løt til, og som er vågne folka og, så er ikke sørst av avverskan han har haft, og framveges hever, ikke bare her i heimbygdene og i Vavon, men i ødlån bygden i Førjøen. Sangjene vera jauna sunkner, ta folk kommer sammen og i varstelea og gaman. Og det er vi ryk og kjenslen og innliving, ta vidt seta ui a sinja til dømes, som er her skite vi varstelnar bor, tankane voja sveima.
Minnene berast i sovor og når, dvølja vi småttuna heima. Takk solen av kvölde sak loande rei, sintjante fuklor og reier sitt flei, nirri av stønne og kletten til drå, nu alt bæra minner. Sanjene og tøyarbundner og tøyarleiser av som og tøy. Lokaler og allmenner. Jeg halte at jeg kan sige at det ofta skapar glede og hona, takksemi og viring. Og så det et av træt som sanjene blir på om, nemlig grunderleie som Jes Eli stod av. Vi høyrer det i sanjene når solen ser søker hav. Her høyrer vi at han av trønne i Moaie, hver han 8 negg spår, og her så negg føttes vi honom. Til dømes, kjemper så seier, lødd og inteier, ur heia til grønkande bø. Harvonar hentur, gæreren stendur, vi kløypon fra hatten og stø. Her stod og tar kroppner vi heka i hånd, tar saksa og velte og grøvo, trastjer tar bygto av kroppen og land, med solen seg søker hav. Setten og årene broleikast han og trønne sammen vi tar med. Her hava til ta vekra utsynet i fjøren og havet og fjøtlene, og så sier han, og i skøyming av trønne i høme og lønne, her dantar et av og pær. Foklere leter, solen og seter, med minnest her alt så vær. Ein farre av farnare fotnare tøy, ta kjennes som alt gonger atter. Kjettlingar og tuttar fossen og fra, med solen ser søker her. Vi tøyra at løtunar av trønne rysa oppatter i synden med minnene koma fram fyrjan. Høyast vi vita at vi kunne ikke trakka ned i somo og tver ferir. Hver eneste løte og hver sekund har vi bare ena fer. Og kortene kunne løte støye opp atter fer etter fer, ikke minst ta du kjenner at du ikke bare ui bygdene, men bygden eisne ui der. Og heiane støye til fer etter fer vender atter til, som en grunderleie til stender av. Nei, ikke menneske i leis og luft. Ikke eier liv i seg selv, ikke lever ut av seg selv. Og de som kjente Jes Eli, visste at det stod Høygård Elløsen av pannen i ånden, Moaver av brinkene og Førjar av ritsene. Selv stod han av kyrkjene trygg og grunn, som tid i minnegarårene sier om papatikkere og mann. Høygård Elløsen stod av pannene, tog han var familiemever om en hos. Og sammenholdet i familiene var godt, og godt. Han gikk høyt og på sine forfedre, begge i Rytovøk og Moaie. Og han var sånner Sofie Høygård og Rytovøk, og Johan Elias Elløsen og Moaie. Han var batje Paula, Peter, Sven Åke, Aso, Jano, Edno og Jono. Han fortalte alltid hvordan godt Badneheimet var, og at veksa opp i, og hvordan stod han kærleika og viring han heier for sin foreldre. Moaver stod av brinkene til Jes Eli, til Moaver har alltid li hans hjärsta nær. To han stavur, to ta bål, hver kjere sklaver finner meg sjål, ytran og Moasansen. Og til ikke løyde han avrika i Moaie. Mittel andre hans vindelige virksomhet i bygdene. Til å begynne i spekler vi handler, vi dalshandelen, så kom Heilsøland og et skipene. Han var reiere av 14 skipen og samåknere i øren 20 skipen. Sammen vi øren hei han fiskasølo, trollvirke og rætjevirke. Og Førjar stod av ritsjen og Jes Eli, ofta vi spurt,
hvordan vi skulle definere året menta. Menta, ja, det som anker har sagt, det beste som sagt og hugsa i heimen. Og fyrir Jes Eli var til begge gava og oppgava at gjeva til førøyskor mentanina vujare og i arten og kvevon og førøyskor danse og som løysingar mever. Nekvir av hans sang og vise eisne stauran tokka til Fosterland. Det sagt at løyvi størsta gava. Det då ofta harmeligt at mange ikke klarer å pakke gavene rettelig opp. Men det gjør det Jens Eli av sin egna hatt. Og gjerne samrøve forteller Jens Eli at han spalte av orkene hjemme til Taimon, og han klarer å sitte av stålen. Han stod og pumpet med han spalte om av fri høtten og seg. Sanger og underhold har fyllt honom. Og ta ungdomsårene kom, og var han vitla stående ungmannafella i Moaie, og utrådten hei somleis hans ahua, og var han vitla bytja fotballsføtlen og bygdahus. Og så gjerne hei sjåløy i hans ståra ahua. Han var 14-15 år gammal da han førte skips, og nå domte iverhøver alltid vel av vera mittlen sjåmenn, sier han i samrøvene. Ein av besta tøyen var tøyen i Grønlandet, ta det røve ut i Borgshavn. Det var en gau og streven og spennende tøy, og ikke minst gauer vinskaper mittlen alle utrøre menner. Jens Eli røve i eisen ut her heima. Han var 2 skifter i Danmark og Handelshøgskolen. En beinleis utbygging hei minni av Sia, og som han kjentlig tog til, da syskene så vel lært, kunne han alltid spørre til om han stod fastere i nøkron. Han fylte alltid vel vid i samfunnet og visste nekk om åtterøyspolitikk og samfunnsvidskifte. Som 42 år gammal og sjuker var han en stor pastor av nærsamfunnet, og han har alltid okkur prosjekt som bor jeg. Og selvsagt, hever det ikke opp og nye til hånden som flest av okkara. Og ønsken okkara fullkommen. Men takksomme vinner av nekvån. Takksomme som egna dråper. Det beste vi kunne få til å gjøre at vi søtter alt det gode og vekra som og nånt. Tøyen jobba i nyerlære til Jens Eli, her var vi det ikke godt. Vi heppen av å være født i en så vøkron og røykon land. Og det mest som vi somleis få hesar egna dråper. Ta vi sinja hans sanger. Som da han leter okkon suttja, rito berskære, ein sinjande være, til et markfald av fugla sjå. Letur av spekve, sværar av tjekve, høyr lagen, så et eikjenta ljå. Men oppe i dimmen og høme i se morsnøyba støyter og høtte. Alt dette spel, med minnes så vel, med av solen ser søker hav. Og Emmy, løs kærleggen til hånden var to. Han platte å fortelle søvn om hva tente da han sa at det første fel. Det var som Toras lærte nere i høtte ånden, og han innast inne visste at hatt han. Kvinnan i hans løyve. Til tøtt å kunne hilde trus av Brittlestegen 25. januar 24. Og som han sier i sangen i han åkna i dag, aldri en jenta som kom av meg ved, her vi elska som elsker til. Men to hever vært i hånden en dikker stol, tjøkken ødelærene, med til andre tidsitter av bøkhalten og alt av fyrsittinger lia, som hører vi til vinnerlig virksomhet. Og sammen finner til 3 bøten, Sonfinn, Kittemei og Elen, Ommo og Abba bøten 60-tallet.
Inge som eisen har bygda mynd her i Moaie, Emmy, Ronja, Jana, Jens Eli og Lea. Han var stolt av det. Og han gledde seg nekv og ble lengt opp i oktober. Sakneren være større til tikkun heima først av øtlån og okkon øtlån vi. Middel anna i underhusen her han tøyen kom, og her i kyrkjene verer han somla i saknaver. Vi kjenner ødt luttla Lazarus, trykjøla bilen som har kort rundt i bygdene og eier fast parkeringsplass utenfor kyrkjene. Og som tid hans er nærmest å sige, kjøpt inne i salene var kristna tryggvin grunnfest. Han satt trofaster her i kyrkjene og nast attast av bantje, og hever hertil vært en av sangerne til gjerarferer i mange år. Og i sangen til gjerarfereren til pappa, så i søgnen, så vi sunko, skriver Jens Eli så vekkort. Takk til elt og fedra spår, med og kyrkjo ledd og når, lust og åta klettar støye, som kan skifta sorg til frøye, slekter undan bygd og an. Kyrkjo klokkan heime bant, ringte dåp og konfirmant. Kima jeg til brittløpsdeje, kattla jeg av sånne deje, nå hun tøvnar heime fra. Gave god, takkje ter, fyri heime tilkast mer. Gjev at vit, ta sole ryser, ta ta fyri den og lyser, skulle saunast atter her. Og som Jens Eli så kjemtelige platt jeg sier, man ta ikke for at genga. Og jo, og godt å kunne si vi solma skalden om, men jeg setter mot alle til den herre, og i tøyne hånd å forle møyne. Læt om okkon at bya. Himmelske feir, atler tøyer i tøyne hånd. Læt okkom eisen i henda deg kjenne at det så. Og at tøyne livande hendur halda om vi liva etla dødja. Styrk okkon i vånene om at Jens Eli kviler i tøyne fri. Hesa løt og takka vi derfor alt det gåa vi finker vi Jens Eli. Og hjelp okkon i øtlån som vi gjør, og i øtlån som henter, at vi åpen for til en luftsala året, så vi kunne genga i tøyne og ljøse, inntil vi skulle sutja til, annerlig til annerledes, og kjenne til som to erst. Amen.
Men oppi ui dimmen hav med semur snøypan støyter av alt detta spel med minnes så vel medan solen sær søkjer Kjempor så seier, laddo en teier, hea til grønkande bø. Harmonar hendur en gærur stendur, vi kløypon fra handel og stø. Vi stod og tar kroppner vi herka ui hånd, har saksa og velt og grov. Trasjer tar bygd og kroppen og land, medan solen sær søkte hav. Småbadna fötur ui traktajar gutur, så kjøtt skifter attar Hildur til appa se flutti av skappa brottnaste stå under liv. Kjøtt ui generan og adlun hon vann, berg fossurin kløvur ui Han stå jo her, sa eldast kvart medan solen sær søkte
Jeg skal vekna familjerna, takka öllum som har vært så trofast at hjelp til, mens elever i sjukur. Takk for omsorgen, hjelp til gjerraferierna og erve. Og takk til sangarar, organist, Torshamar Manskjør og Poddl Andras og for vekk og spil i kyrkene som gjør det løtene minnelige. Erve i bygd hos noen etter gjerraferierna og öll hjertelige velkommen. Og leten okko vi apostelen innskja kornur. At vår Herre Jesu Kristi nøye og kærleik Guds og samfunnet heila av andans, vil vi okkon öll.